Hei, og velkommen til Ronny der altså. Det ikke lett å forstå humanetisk forbunds logikk bestandig. På den ene siden fremstår de som en helt vanlig globalistisk organisasjon, hvor flere av deres aktører opptrer som helt vanlige rabiate kommunister som kaster seg inn I hylekoret mot personer og organisasjoner som skeptiske til masseinnvandring, multikultur og også islam. Islam som ikke akkurat har fremstått som en målskive for ateistene og satanistene I Humanetisk Forbund. Charlie Hedbos redaktør Gerhard Biard invitert til Oslo av Humanetisk Forbund for å holde foredrag førstkommende lørdag. Temaet det grusomme angrepet på deres redaksjon I 2015, hvor 12 mennesker ble drept og 11 såret. Og ytringsfrihet. Vi husker alle angrepet I 2015 og hvordan alle politikere og media sto opp og støttet Charlie Hebdo 100%. Merkel og andre globalistiske kollegaer Europa rundt sto skulder ved skulder for å markere at ingen rokker ved europæernes rett til ytringsfrihet. Ja vel, ingen unntatt dem selv, kanskje. Men det omtrent bare I den saken der de har stått opp for ytringsfrihet. På den måten. De har suttet, og de sitter fremdeles døgnet rundt for å demonisere og sensurere alt som taler deres globalistiske multikultur imot. Hvor man helt lovlig, og uten noen form for hets, ytre at masseinnvandring fra områder som har helt andre verdier, tankesett, kulturer, religioner enn oss, man rasist. Om man påstår at det der problematisk da, men altså rasist, fascist, nazist og alt det vanlige tingene. Da det her farlige strømninger og krefter vi må få bukt med, men når noen tegner en tulletegning av Mohammed helt uten mål og mening som de vet de ikke oppnår noe som helst annet enn å irritere livet av mange muslimer, da det plutselig ytringsfriheten veldig viktig. Når det sagt, det både det å tegne Mohammed og brenne Korana lovlig I Norge og antagelig de fleste europeiske land. Så hvorfor ikke invitere Lars Thorsen til et foredrag om ytringsfrihet? Siden Lars Thorsen vet de provoserer med å brenne Korana og bruke frodig retorikk. De sier de ønsker å provosere for å vise hvor eksplosivt det her. Charlie Hebdo vet og visste også hvor mye de provoserte da de publiserte tegninger av Mohammed. Tegningene var ikke engang morsom. Det var egentlig poenget å selge flest mulig eksemplarer av magasinet. Og på hvilken måte Hebdos provokasjon god som får hele det europeiske establishmentet til å stille seg bak dem, mens Sians provokasjon ond, så ond at norsk lov settes til side for at en rotten rettsstat skal få tilfredsstilt sine maktpersoners godhetsnarsisisme og kompensasjon for deres sårede følelser. Såret på vegne av muslimer, selvfølgelig. Humanetisk forbund ateister når det passer dem, ytringsforkjempere når det passer dem, og satanister helt innerst inn. Men det en annen historie.